Mamma. Og pappa. Gift. Jeg har 8 søsken. En veldig kjekk mann. En veldig kjekk mann. Jeg har 11 søsken. Faren min er faren. Veldig fornøyd. Hjemme. Hvorfor har dere ikke? Hvorfor? Dere har ikke kjæledyr. Barnet elsker det. Barnet elsker dere. Besteforeldrene våre har ikke kjæledyr. Faren min er ikke faren. Ikke trøtt. Og han fornøyd. Hun en gift kvinne. Mannen liker mannen. Mannen liker